Velkommen til Lazy Boys AS. Du trodde kanskje vi var late, du? Men nei da. Motorsykkelens uke begynner vi på nå. Og vi jobber på, vi. Vi har egentlig motorsykkelens uke 52 ganger på et år, vi. Men denne uka her så setter vi litt spesielt fokus på motorsykkelbransjen, digitalt. Nå er vi jo i ferd med å åpne opp samfunnet igjen. Vi vil nok i 22 som i 21 ha litt leveringsutfordringer på motorsykler. Men vi har sikret oss en del 21-modeller, sånn at vi har sykkel å kunne selge nå i starten på sesongen. Og så vil 22-modellene ramle på plass litt etter hvert. Jeg skal ta en liten runde og vise dere litt hva vi har å by på i butikken. La oss begynne med den første. Dette her er da nye Sportster S-en, som kom helt på tampen av sesongen i fjor. Vi rakk å få teste den litt, og den kommer jo selvfølgelig også da i 22. En ny farge i grønn. Den røde Midnight Crimson utgår. Revolution Max-motoren, den virker veldig bra, så dette her er en helt uforandret sykkel i 2022. Videre så har vi hentet opp en Ultra Limited, en 2021-modell. Fantastisk fargekombinasjon. Sort og grå og matt. Denne bør du komme og få med deg. Her kan du sikre deg sommerens sjefsturingssykkel. Videre så har vi jo en 2021 Street Glide Special. Veldig lekker fargekombinasjon den også. Denne kan du be oss om et godt tilbud på nå i motorsykkelens uke. Så må vi ta en liten titt på Pan American da. Modellen som står i podiet her i utstillingsdisplayet vårt, det er en basismodell i sort blank. Prisen, vi selger den for 2021-prisen, og det er en 2021-modell. Den kan bli din. Kom gjerne innom og snakk med oss og få gode tilbud. Vi har også den fargen her i utstillingen. Vi kan ta en liten runde. Ja, jeg har sikret oss en 21 Sportster S her. Breakout i Gauntlet Grey Metallic. Her har vi en Road Glide Special. Og en Sportster S i farge hvit. Videre så har vi en Road Glide Special, 114 motor i riktig fargekombinasjon, sort-sort, den er klar for salg. Road King Special, 114 motor, Street Glide Special, den, det er vel ikonet som står klar for deg. Road Glide Limited kan også bli din. De fleste har fått med seg at Softail Slim skal utgå. Den produseres ikke i 2022. Så dette er altså det siste eksemplaret vi har igjen av den sykkelen. Softail Standard, den er uforandret i 2022, men dette er altså en 21-modell. Og så da har vi da denne Sportgliden. Den har vi kjørt masse demo på, vi har solgt mange eksemplar, vi får mye gode tilbakemeldinger på den. Leveres da kun med 107 motor, så dette er en Gauntlet Grey Metallic for en 2021-modell. Så har vi to Heritage Classic, en med krom og 107 motor. 107-motoren utgår i 2022, så det er da siste eksemplar vi har igjen av den. Videre har vi en Heritage Classic i sort finish med 114 motor. Begge 2021-modeller. Nytt for 2022 da, er at du kan få støpte hjul blant annet på den Heritage som leveres enten i krom eller sort og med kun 114 motor. Så har vi også en god bit her. Pan America Special. Med støpte hjul. Den har da aktiv suspension og alt du trenger på adventure-turen din.